I dag har to løsnisser kommet inn i spillet, nemlig legendenissene Steven og Kine. Jeg heter Steven Evensen, er 49 år, kommer fra Fettsund. For å holde meg i form så trener jeg kampsport. Det er jiu-jitsu, ninjutsu, ninjutsu. Det er noen japanske greier i hvert fall. Jeg må si det kiler litt i magen å komme inn i spillet i par med Kine, altså. Jeg heter Kine Messel, gleder meg veldig til å se de gamle nissen igjen. Altså, jeg aner ikke hvorfor de sender inn Steven og meg som par her. Vi to har jo en helt spesiell kjemi. Det ligger vel litt i kortene at denne gangen så skal vi to endelig finne sammen. Det hadde ikke vært meg imot, for å si det sånn. Nei, det var skikkelig opptur å møte Kine og Steven. Altså, Steven er jo en gammel kompis, og... Altså, jeg vet ikke om folk vet det, men Kine og jeg, vi er faktisk de første som gjorde det på TV i nissedrakt. Så, men det skal vi ikke rippe så mye opp i, for det var en sånn touchy greie for Steven. Han satt i pipa her, mens jeg ga Kine Steven i pipa. Ikke la meg bli igjen her! Hun spiller fløyte ganske bra. Men nå gratulerer så masse da. Med hva da, eller? Med at, at Kine er gravid. Hæ? Nei. Hæ? Er du gratulerer? Nei. Er det sant? Nei, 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 nei. Du sa, Tom sa det. De venter barn, sa du. Nei, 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 nei. Jeg sa, sjekk hvem som venter i barn. De venter i barn. De venter. I løpet av 6 raske dobbeldater skal Steven og Kine gjøre seg opp en mening om de 6 andre parene. Det er jo nesten litt romantisk, det her. Ja, det er det. Det ingen vet er at paret som Steven og Kine har dårligst kjemi med, går en farefull grøtseremoni i møte. Hår i maten, ass! Hår! Hvem kan det være sitt, da? Er det mulig at vi prater om noe annet som ikke er fullt så ekskluderende, eller? Ja. Om dere to, da. Hvordan kjente dere vannet fra før, eller? Beklager, jeg har vondt i hodet, så jeg bare... Halla! Tom og Sara. Endelig et hyggelig par. Det var ekstra hyggelig å se igjen Tom, for vi to er jo gamle kompiser. Skål, dere! Så hyggelig, altså. Dette er stort. Jeg var superfan av Nissene på låven og Nissene ved skog og hei. Og det å sitte sammen med Tom, Steven og Kine og mimre om alt det som jeg så på TV da jeg var liten. Det er mindfuck. Å, skål da! Du, skål da, dere! Altså, hvor lenge er det siden første gang vi møtte? Er det 20 år siden, eller? 9. desember, så er det jo faktisk... Det er over i morgen, det. Da er det 20 år siden Tom knulla Kine. Og han satt i pipa. Skål! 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 Shit. Ok. Når pardatingen er over, får Kine og Steven i oppgave å velge ut et par de ønsker å sende hjem i kveld. Rino har blitt skikkelig hyggelig, synes jeg. Jeg synes han har virkelig vokst, det. Hæ? Ja. Lone og Asbjørn? Mitt skip er lastet med er jo en av de bedre selskapslekene. Det er bedre enn viskeleken i hvert fall. Stella og ja, Lars? Ja, Stella og Lars, ja. Jeg lærte jo masse om hydrauliske pumper og sånn, så det var jo ganske interessant, synes jeg. Det er hyggelig at du har blitt så positiv til folk, da. Sara og Tom, de var dritdøve. Nei, nå må du gi det. Det var det eneste par vi hadde det skikkelig morsomt med. Tom, han er jo den eneste vi kjenner her inne. Du kan ikke si at du kjenner Tom. Altså, vi kjenner han bedre enn de andre her inne, da. Ja, men vi kjenner han jo ikke privat. Vi har jo ikke sett han uten nissedrakt, liksom. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!